Hallo, hallo! Da er jeg klar for en ny Prosecco-flaske. I dag så skal jeg faktisk snakke med mammaen og pappaen min. Det blir litt spesielt, fordi vi skal snakke om adopsjon. I likhet med ganske mange andre mennesker, så slet også de litt med å få barn. Men etter mye om og men, så endte de opp med verdens beste sønn, nemlig meg. Jeg tror at det her blir sikkert litt trist og litt rart og vanskelig å intervjue sine egne foreldre om det temaet her. Men jeg tror også det blir kjempefint. Så vi ses. Ha det! Mamma og pappa, tusen takk for at dere er med meg og snakker litt på Prosecco-prat. Takk, Sebastian. Ja, vi er litt spente, vi da. Hva er dere spente på? Hva du skal spørre oss om, tror jeg. Det er jo sånn at dere to, i likhet med veldig mange andre, gikk jo gjennom en ganske lang prosess for å få barn. Mm. Hvordan var egentlig det å gå gjennom den prosessen som dere gjorde for å få barn? Før dere svarer, skal jeg åpne en Prosecco så vi har litt i glasset, for jeg føler at vi kommer til å trenge litt å drikke nå. Først litt grann til mamma, for det har pappa lært meg, damene er først. Tusen takk, Sebastian. Vær så god. Ikke bli drittings. Neida. Drit av fulle folk i 60-årene er ikke så charmerende. Nei, det er ikke charmerende, Sebastian. Og så litt til meg. Jeg kan bli drittings. Nei. Fulle folk i 20-årene er charmerende. Ikke sammen med mamma og pappa. Nei, ikke sant. Nei. Tilbake til liksom, dere prøver jo da å få barn sånn som alle andre gjør. Hva går gjennom hodet deres da, når dere merker at det ikke kommer til å bli like lett som det man kanskje trodde? Husker dere det? Ja. Mm. Det var jo det at vi kom til et stadie hvor vi hadde jo hatt, jeg vet ikke om du skal klippe vekk, men vi hadde seks på klokka. Vi hadde seks på klokka i en god periode. Ja. Og det var jo ikke like innbydende bestandig for noen av oss. Mm. Så det var jo, og da når det, vi skjønte at det kunne bli vanskelig, så gikk vi og undersøkte oss. Mm. Vi hadde sikkert operert, vi hadde prøvd prøverør. Ja. Nei, altså det var også sånn at nå må vi jo snart slutte med dette, for nå får du mer enn hår enn det jeg den gangen hadde. For alle disse hormoner og alt mulig, den skiten der sånn, så var jo ikke det, og det var ikke noe hyggelig i det hele tatt. Nei. Og jeg syns skikkelig synd på mamma i den prosessen der sånn, da var det ordentlig nedverdigende nesten på slutten. Det var det. Så det var du som sa stopp? Kanskje det. Så startet vi prosessen. På den gangen var det heller ikke så vanlig, så det vi visste jo nesten ikke hvor vi skulle starte. Nei. Ja, så adopsjonsprosessen. Ja. Ja, det var jo adopsjonsforum da, vet du, det her. Først så måtte vi bli godkjent av kommunen. Men godkjenning av kommunen, hva er det de måtte godkjenne? Oh, nei, vi var jo nesten som i politiavhør hver for oss. Ja. Vi bare satt på hvert vårt kontor og spurt de samme spørsmålene. Og spurt om de samme spørsmålene og sett om vi svarte noenlunde overens da. Altså for at dere skulle få lov til å adoptere? Ja, og det er klart at det å være godkjent adopsjonsforeldre, det skjedde jo det samme når vi skal mine 5 år etter. Så må vi bli godkjent her. Og så må det gå til adopsjonsforum, og så blir papirene sendt til oversetting fra norsk til spansk. Og så blir de sendt ned. Og så får man tildelt der nede, privat barnehjem eller et offentlig barnehjem. Og så må jeg spørre da, selv om det er jo litt vanskelig nesten for meg å spørre om. Får vi høre det så pass. Men var det noen gang da et nederlag å måtte adoptere? Var det? For det er jo klart at man prøvde jo først på den vanlige måten. Så var det da surt å måtte ty til alternativ B eller C, eller hva man skal kalle det? Jeg sitter og sipper hele tiden. Nei, Sebastian, det var aldri det. Men for oss, når vi hadde bestemt oss, så var det jo ikke, da var det jo bare å gi full gass. Da hadde vi bestemt oss, vi.
Det var liksom en naturlig overgang fra alt det vi hadde prøvd, ja. Og så ville vi ha barn. Ja. Så prosessen gikk bare videre, og det var adopsjon. Ja. Mm. Og da var vi jo så heldige å få deg. Mm. Ja, det var heldig. Skål for det. Skål. Men dere, hvor lang tid tok denne prosessen da, fra dere bestemte dere fra at dere skulle adoptere til jeg kom? Prosessen hadde jo startet underveis mens vi prøvde prøver og operasjoner og alt dette her, så den var jo i gang. Men fra vi sendte papirene inn til kommunen, så det 4 år. Ja. Nå var det ventetiden da? Grusom. Mm. Hva var det som var fælt? Vente og vente, og du visste ikke når. Men for deg da, som det å liksom gå gjennom en graviditet er jo noe som mange kanskje håper og ønsker. Hvordan var det for deg da liksom å gå gjennom det, eller vite at du skulle få et barn, men at du ikke fikk oppleve på en måte graviditeten? Nei, men dette her igjen den prosessen vi snakker om, det var helt naturlig det også. Den måten jeg skulle, vi fikk deg og Mina på, det var helt naturlig. Det var en prosess, ok, dette må vi gjøre. Hva vil vi? Og jeg var helt bestemt på at jeg skulle ha barn. Mm. Den dagen du fikk beskjed om at du hadde blitt mamma, ja. Fortell om den. Den kom jo, vi alle papirene, alt godkjent, og vi hadde fått tildelt Los Pestingos barnehjem i Colombia, så vi visste jo at det kunne skje hver dag. Men det var sommerferien, og jeg ringte inn og spurte, kan det skje i sommerferien? Må jeg legge igjen et telefonnummer? Nei da, trenger ikke å tenke på det engang. Så det blir over ferien. Ok. Men det var jo rett før ferien, så ringte de. Og jeg var jo kjempe, holdt på med noen greier, og hun fortalte hvem hun var, og jeg bare kjente, åh, gresser. Og hva sa de da da? Gratulerer, du har fått en liten gutt. Det var deg. Jeg veldig glad for at dere fikk den telefonen da. Og så måtte jeg ringe til pappa på jobben og sa at hei, du må komme fort til deg hjem. Åh, for det jeg opptatt. Ja, men du må. Ok, så kom han da. Så du skjønte det vel da før du... Ja. Hvordan var det vært for deg da? Det var stor lettelse. Mm. Vi ville kunne hente innen du var 3 måneder. Ja. Og det var jo som å få lottokupong, det vet du, så ungt. Ja. Ja. Mm. Det ikke noe tvil om, for at vi vil jo gjerne være med å forme deg på godt og vondt. Mm. Så det var jo helt bingo. Mm. Du var 3 dager, Sebastian, når jeg fikk denne telefonen. Mm. Så da fikk vi rekommendert sending med bilder av deg og litt opplysninger. Ja. Så stort bilde. Svart-hvitt. Det var slitt gjennom sommerferien. Du hadde helt svart hår, helt lukka under. Sånn. Når dere har vært så heldige å få dette barnet, og det jo da meg, så dere var jo ekstra heldige. Hvordan det dere velger å feire dette da? Da vet du, Sebastian, feiret pappa og jeg. For vi visste jo at det var en stund til vi skulle få deg i hjemmet vårt. Så vi gikk på byen, vi. Dere gikk på byen? Vi gikk på byen. Ja, spiste middag, drakk vin. Vin og hadde skikkelig koselig. Ja. Og var fryktelig stolte. Ja. Og etter hvert som det ble litt løs. Nei, for pappa så tøyte jo skikkelig over, for hun som serverte oss, jeg vet ikke om mange glass det var, men i hvert fall så, du skjønner, jeg er ute og feirer at jeg har blitt pappa i dag. Ja. Så ser den servert meg med de øynene. Pappa, og så sitter du her ute med en annen dame. Ja, fordi det var jo tydelig at du ikke hadde født. Ja. Ja. Så lurte på hvilken type jeg var som hadde tatt med seg en elskerinne omtrent ut for å feire at jeg hadde blitt pappa. Hun som var så veldig stygt med. Ja. Og så kom vi hjem, og der var jo hele huset fullt av folk. Blomster og mer champagne og vin og... Ja. Ja. Naboer kom opp på Gydatunet, vet du. Ja. Ja, det var skikkelig koselig. Så hyggelig. Så det var jo... Så det var litt annerledes feiring enn på barselklinikken på... Rikshospitalet. Ja. Eller Ullevål. Ja, nei, men det var jo også veldig hyggelig, fordi at det var jo faktisk sånn at
alle de fleste av våre venner visste jo hva som da skulle skje. Vi hadde jo vist bildet av Sebastian et 3 måneder da. Ja, visst. Så du vet, det var jo... Ja, det var julekvelden i juni. Ja. Når du da får barn da, for første gang som meg. Det lille bildet som plutselig ble deg. Ja. Ja. Hvordan er det første møte da? Hva som skjer den første dagen da? Om det annerledes enn når du fikk Noelle i armene. Det jo en prosess underveis som vi har vært med på en helt, helt annen måte. Mm. Og vi venter og venter, og plutselig så minuttet kommet som vi får deg i armene. Mm. Og det jo ikke noe annerledes, tror jeg. Det kjærlighet. Mm. Dette mitt. Mm. Eller vårt da. Hvordan var det for deg da, pappa? Når du da får barnet ditt, hva skjer videre den dagen etter dere har fått... Nei, altså da vi jo litt der hos Nora og Rosa og sitter med deg på fanget og koser oss der. Mm. Og så får vi beskjed om at du har en liten infeksjon i kroppen, så vi skal kjøre innom et apotek, så du får noen antibiotika på vei tilbake til pensjonatet hvor vi bodde. Og du var litt sur på kvelden akkurat da, og så ga vi deg den antibiotikaen. Og dagen etter så våkna du, og sinne har blitt. Så det var, og det jeg husker bedre dagen etter når vi våknet på hotellet, og det var godt vi hadde det når vi lå i armene på hverandre på hotellet dagen etter. Det husker jeg absolutt best. Og da var du liksom mer vår. Vi var bare helt alene med deg, og lå der og koset, og du var veldig kosete. Og vi koset oss gluggjert, og vi kledde på deg, spiste frokost, gikk ut og trillet i parken rundt der, og hadde det jo helt fantastisk. Da kom farsfølelsen og morsfølelsen, tror jeg, sigende skikkelig den andre dagen. Hva tror dere har gått glipp av da, som biologiske foreldre har fått? Er det noe dere føler dere har liksom manglet? Ja, det har det jo kanskje vært, men altså, det er noe så rart som skjer med. Ja. For at du tenker jo ikke på at du har adoptert etter kort tid. For du føler at det er din biologisk, du tenker ikke for seg. I hvert fall ikke vi det. Aldri. Jeg tror de aller fleste også, i hvert fall 100% vi, jeg tenkte veldig sjelden på at du og Mina var adoptert. Det er jo ikke bare dere som kommer til å måtte oppleve at adopsjon kanskje blir det alternativet man ender opp med. Nå snakker du litt negativt om det også. Ikke ender opp med, man har fortsatt et valg. Ja, man har jo det. Det er et valg pappa og jeg gjorde. Og det er jo sånn, man kanskje tenker om adopsjon, at det er siste utveien. Ja. I deres situasjon så var det jo også sånn, man kan jo ikke på en måte legge det under sol, men hva tenker dere om at folk kanskje tenker at dersom ikke det går, og ikke det går, og ikke det går, så adopterer vi, at det kanskje er siste løsning? Har dere fått noe på det? Absolutt. Det er noen som har sagt det, men det er jo en nest best situasjon som det har endt med. Og satt og spurte oss egentlig litt om det, men jeg har aldri følt det, for dette er denne prosessen som jeg sier, at det starter med at du prøver, og så skjønner du at det ikke går, og så må du ta et valg underveis. Og så er det jo faktisk sånn at når jeg har fått et spørsmål eller vært antydning om og sånne ting, så sier jeg, ja, de er kunkel av de ungene bedre selv. Nei. Det er helt sånn det er. Ja. Så sånn, det er sannheten, og det har jeg jo prøvd å si også til dere under oppveksten og sånt, men jeg følte at du var litt skeptisk om du trodde på om det virkelig var sannheten, men det kan jeg si med hånda på hjertet, at det er virkelig sannheten. Jeg vet jo det, Sebastian, at du sleit litt med det som vi snakker om nå. Jeg har gjort det, jeg synes at det har vært vanskelig, ja. Og ikke fordi at jeg ikke har følt at dere har vært foreldrene mine eller noe sånt, men jeg synes det har vært... Altså hele konseptet på en måte har vært vanskelig å forstå og skjønne liksom. Du har følt noen ganger at du har vært, ikke, men at det har noen som har gitt deg fra deg, tror jeg du har følt. Og i hvert fall nå etter jeg har blitt pappa, ja. Det er jo sånn, jeg ville aldri i livet gitt fra meg barnet mitt. Nei. Så det er jo det man føler, men etter hvert som jeg ble eldre, så har jeg også fokusert mer på at det var to mennesker som virkelig ønsket
meg som barn sitt da, og dere to, og... og det jeg veldig glad for. Og jeg veldig, veldig glad for at det ble akkurat dere også. Så skål for dere. Og det jo kjemperart, hvorfor ble det deg? Det har pappa og jeg snakket om mange ganger. For vi kjente jo det med en gang vi fikk deg I armene, at dette her stemmer jo. Og det litt rart at det går an. Jeg hadde jo langt svart hår, og du hadde litt krøllt. Vi var jo litt like hår, vet du, på den tiden. Ja, så det var jo ikke... Det var... Ja, det var en flott opplevelse. Rett og slett en flott opplevelse. Og så må du også huske på det når det gjelder adopsjon. Det faktisk de menneskene som gir fra seg barnet sitt, da de I en såpass fortvilet situasjon at de elsker det barnet, men de vil at de skal få et bedre liv enn hva de kan klare å tilby. Og sånn det I mange land. Og ære være de for det. Det mange mennesker rundt omkring I verden som velger å få biologiske og ikke få biologiske for den saks skyld, men bare adoptere fordi de mener at det en korrekt måte å gjøre det på. Vi var ikke den kategorien, det skal vi ikke skryte over på oss, men vi har I hvert fall vært veldig heldige. For en som ikke vet hvordan det å adoptere et barn, hvordan vil du beskrive det på en kort og grei måte da? Da må jeg jo si at vi skulle jo ha satt I gang den prosessen tidligere. Vi skulle ikke ventet så lenge den gangen. Det hadde vi ikke fått Sebastian. Nei, men det har du rett I. Hadde dere startet før, så hadde det vært meg som hadde sittet her. Nei, men nå spør jo du generelle vendinger. Ja. Vi somla jo kanskje litt for mye, hvis jeg kan bruke det uttrykket. Jeg var jo 36-37 år. Det kanskje det som vanlig I Oslo-området I dag. Men... Ja, det jo en del nå som venter til de 36 år med å få barn. Ja. Men jeg skjønner at det for 30 år siden så var kanskje ikke det... Det var ikke vanlig da. Og så var det jo venner og sånn, de hadde jo barn, og vi satt der I selskaper og sånn uten barn. Det var jo ikke så lett bestandig. Nei, det var jo ikke alltid godt å høre på bleier og barnehager og tåteflasker og... Når man ikke hadde det selv. Ikke hadde og satt med et kjempe ønske om å ha et barn. Og vi som da ikke var så veldig gode til å fortelle om det rundt oss på mange år, så ble det jo enda vondere, for vi måtte være tøffe I tillegg. Det var en ganske tøff periode, rett og slett. For en kvinne så det tøffere enn for en mann I de fleste tilfeller. De hadde en dialog på, ja, skal du ikke snart ha barn og sånn, og så vil man jo ikke alltid være like åpen på det. Det var som gjorde da at du ikke ville dele det da? Den gangen så snakket man ikke om det. Ingen. Vi kunne ikke lese på internett. De få bøkene som fantes var det... Ja, det var vanskelig. Ja. Så jeg delte det. Vi fortalte det ikke til noen. På mange år. Ja, ettertid. Hadde det vært I dag, så hadde vi sikkert gjort det annerledes. Jeg skal stille et litt vanskelig spørsmål nå, men det noen ganger sånn at dere tenker fader, vi skulle fått biologiske barn? Jeg har aldri tenkt det. Nei. Absolutt ikke. Aldri. Dere glad for hvordan det ble? Ja. Absolutt. Vi det faktisk. Så bra. Og så du angrer på de valgene man tar. Sånn jo generelt I livet, ikke sant? Man kan ikke angre på det, men for oss så har det vært så vellykka, både med deg og med Mina, og at... hvorfor skulle vi angre? Men jeg må jo spørre deg, det sånn at når man har adoptert et barn, så har man liksom... det sånn at man har man returrett eller angrerett, eller hvordan fungerer det ikke med det Ja, tror du det? Nei. Jeg tror ikke det. Nei, men for å fleipe litt grann, så skulle jeg gjerne søkt litt om det på den verste tiden du hadde I den der ungdomstiden din. For du ble voksen ganske tidlig, så du skulle ut hver helg når du var 12, 13, 14 år. Nei, nå overdriver jeg litt, men rundt 14 år, da var du, synes du var 18. Så den tiden der, da skulle det egentlig være rett og rett. Men det klart, alle dager når du skal være oppdrager, så det jo såpass... Det tøft iblant. Ja. Vi har hatt våre utfordringer, Sebastian, og det vet du veldig godt. Ja. Men
Hva har vært det beste da med å ha adoptert barn? At man får et barn som har, man har ønsket seg kjempelenge. I mange år. Og at det endte sånn som vi fikk dere, det jo helt fantastisk. Så det er et eller annet som inntreffer, som gjør at det blir, ja, så ekte som det kan være da. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Tusen takk for at dere var med på det her. Jeg veldig, veldig glad for at dere foreldrene mine, uansett hvordan prosessen og veien var for at jeg skulle ende opp her, og dere skulle få verdens beste sønn. Ja. jeg synes også det litt gøy, fordi at jeg tenkte jo, og lenge jeg tenkte sånn, siden jeg har adoptert, det har i hvert fall ikke mammaen og pappaen min ligget sammen. Men det skjønner jeg jo nå at dere har gjort. Så, men uansett, tusen takk for at dere var med og delte deres historie. Jeg veldig, veldig glad i dere, og kunne aldri tenkt meg noen andre foreldre enn dere. Skål og god jul! God jul! Da har jeg vært og snakket med mamma og pappa om adopsjon. De bekrefter jo hva de alltid har sagt til meg, at det å adoptere trenger ikke å være så veldig annerledes enn det å få biologiske barn, og den prosessen man må igjennom, det blir liksom, det blir litt som en graviditet på en måte. Jeg er i hvert fall utrolig, utrolig glad for at jeg har akkurat de foreldrene jeg har, og jeg ville aldri hatt på noe som helst annen måte, og så tror jeg at det er litt sånn som mamma sa, at man må ikke tenke på det som en negativ ting, at det, ok, da ble jeg stående med dette alternativet, men heller være jævlig glad for at det er muligheter for at barn og foreldre kan finne hverandre på den måten. Jeg synes i hvert fall det er kjempefint, og jeg er veldig, veldig glad for at jeg er adoptert. Ha det bra!